Jeg heter Lise Davidsen, og jeg er operasanger. Jeg begynte på musikklinja for å ta det som het almen da, og med musikk, for jeg synes skolen var ganske gøy. Men hvis de hadde med musikk, så kunne jeg kanskje lære det. Men jeg var ganske grønn, jeg kunne ikke hørelære og satslære. Jeg lærte noter fra scratch der. Så jeg er takknemlig for også læreren min som måtte forklare meg hva ensemble betydde. Så det sier litt om hvor utrolig, ufattelig dum jeg var på det tidspunktet. Ikke dum, det mener jeg ikke, men jeg hadde ikke så mye kunnskap da. Jeg husker at på det første året på Operaakademiet, det hadde altså andre år i Danmark, da hadde vi dans, vi hadde drama, og vi måtte lære hele kunsten å stå på scenen, da, hva det innebærer. Og når jeg på en måte hadde skjønt det, så gikk det opp for meg at her trenger jeg jo ikke å være Lise. Jeg kan jo være denne rollen, og i det så var det et eller annet som gikk opp for meg at plutselig så var det en helt ny verden. Og så husker jeg jo her på Operaen i Oslo, når jeg gjorde min debut her som profesjonell. Jeg var ferdig i København i 2014, og så var det vel januar-februar 2015 da, hvor jeg fikk lov å synge Hindet mitt. Det var en konsertant forestilling, men det var veldig stort. Da kom det jo en hel buss fra Stokke for å høre på, fordi det var stort for meg, men det var også stort for familie og venner da, at jeg endelig fikk lov å synge her og på hjemmebane. Det var et stort øyeblikk for meg. Jeg husker veldig godt debuten min på The Met, nettopp med tanke på hva man tenker og føler og kjenner på. Det var Queen of Spades, og da var scenen litt sånn raked, skrå, og jeg skulle komme opp helt på toppen. Og da, det var litt sånn stum inngang, så jeg skulle ikke synge med en gang, så jeg hadde liksom litt tid til å ta det inn. Og da ser man også på en måte publikum på en annen måte, for lyset faller sånn at man faktisk ser dem bedre enn hvis man står helt nede da. Og da husker jeg tenkte sånn, ja, da var vi her. Og så begynte jo på en måte jobben. Men jeg husker det veldig godt, for det var litt sånn jagu, ja. Her er dere, alle dere, og det er på det mitt. Men på en måte er jeg glad for det også, fordi det er så mye stress. Ofte så husker jeg ingenting, ikke sant? Eller at jeg glemmer det, eller klarer ikke helt ta det inn. Akkurat de, jeg vet ikke, sekunder der, det husker jeg veldig godt. Det håper jeg kommer til å huske lenge også. En internasjonal karriere og anerkjennelse. Any day now, nei da. Nei, det går vel opp for en i en blanding av når man står på de store scenene da, og forventningene mine og forventningene til publikum. Det sitrer i kroppen. Man er fullt klar over hva slags jobb man har og hvilket ansvar det medbærer, holdt jeg på å si. I kombinasjon med at man teller tilbake sist man var hjemme og sov i egen seng, da er det, vet man at man har en internasjonal karriere når det er så få dager hjemme. Så det er jo pluss og minus, kan man si. Men absolutt mest pluss, fordi det er jo helt utrolig å få lov til å være på de scenene som jeg får lov til å jobbe på i dag. Da. Ja, når jeg vant årets internasjonale suksess, så det var helt sykt. Og så var det jo i 2020 i koronapandemien, så det betydde altså så ufattelig mye. Mer enn nok det hadde gjort før eller etter, på en måte. Fordi det var jo sånn klapp på skuldra for det man hadde gjort, og et sånt, noe å holde fast i om at jo, men det betyr noe det jeg har gjort, eller i hvert fall noen som setter pris på det. Og det at Hugo, Alan Walker og Ina Rolsen har fått den før, er jo litt absurd og veldig, ja, veldig, veldig gøy. Og så likte jeg jo at Music Norway da har også lagt til et stipend, så man kunne gi penger til det som heter Der det startet da. Og at jeg kunne gi det til Sandefjord videregående og musikklinja der, det føles veldig godt, for da får man gitt tilbake, og det er ikke så ofte man får gjort det. Det handler om å gå frem, og karriere, egen karriere, og så plutselig kunne man liksom se seg tilbake og gi tilbake. Så det var veldig, veldig fint.